Hver dag rammes 36 mennesker av hjerneslag i Norge. Mange er alene når det skjer. Hva hvis du ble den neste? Kjenner du igjen symptomene på hjerneslag? Har du problemer med å prate, smile eller løfte armene, kan det være tegn på hjerneslag. Slag-appen gjør det enklere å tilkalle hjelp hvis du har mistet taleevnen. I appen kan du legge inn din helsetilstand, steder du oppholder deg ofte, og kontaktinfo til pårørende. Ved mistanke om slag kan du tilkalle hjelp ved å trykke på den røde nødknappen. Da vil du motta kontrollspørsmål som du enkelt kan besvare med ja eller nei. Appen kobler seg til mobilkamera slik at vår alarmsentral kan kartlegge situasjonen via video. Alarmsentralen kan samtidig spore deg ved hjelp av GPS-koordinater og sende nødvendig hjelp dit du er. Fordi hvert minutt teller. Last ned appen gratis i App Store eller Google Play.